Hva handler budskapet i låta Justified om? Og hva var inspirasjonen? Jeg skrev faktisk den sangen på jobb på bensinstasjonen i Åseral. Litt lite kunder. Og jeg hadde lenge gått og tenkt på at jeg hadde himla lyst til å skrive en sang som heter det samme som bandet, og jeg syntes det var kult. Og da måtte jeg rett og slett bare gå ned til kjernen av hva er det ordet justified betyr. Det betyr rettferdiggjort. Og det er jo et utrolig sentralt ord i den kristne troa. Det er jo egentlig essensen i alt det vi tror på. At Jesus gjorde det han gjorde for at vi kunne bli rettferdiggjort. Så da blander jeg inn min egen litt generelle historie, at jeg alltid har hørt om hvem Jesus er, og alltid hatt ei tro. Men det var ikke før jeg skjønte sjøl hva det betydde, at jeg skjønte at jeg har en ny identitet i Kristus, og at jeg er rettferdiggjort gjennom det han gjorde. Sangen «Takk min Jesus» er mer nedtonet i soundet i forhold til de andre sangene på plata. Hvorfor det, og hva er ditt forhold til denne sangen? Takk min Jesus, ja. Den har en litt annen lyd nå. Vi hadde den jo egentlig litt sånn, ja, det var litt hutt i den. Men så fant vi ut at det å roe den og tone den litt ned var mye finere, for dette da fikk vi et lydbilde som vi ikke hadde på så veldig mange av de andre sangene. Men vi fikk også mer fram hva sangen handler om. Og så er det jo sånn at det er ikke jeg som synger denne sangen, det er faktisk Eirin. Og det er jo veldig stas. Jeg har aldri hatt noen som har sunget mine sanger før, som jeg har hørt hvertfall. Og det er jo veldig spesielt å stå og høre på noen andre som forteller denne historien, som jeg kjenner meg igjen i. Men da kan den kanskje bli mer appellerende til andre, hvis det er noen som kan relatere til det. Så det er veldig, veldig stas og veldig fint at det er Eirin som synger. Og det er en sang som jeg skrev når jeg gikk på Ansgar bibelskole. For det begynner å bli noen år siden nå. Der jeg just hadde flytta hjemmefra for det som var vanlig og det som var trygt. Ut for å bo alene. Og det var nok en god blanding av det beste og det verste året i mitt liv. Fordi at jeg så plutselig mer av hva livet handla om. Og jeg ble ganske utfordret, og gjorde nok mye som jeg ikke hadde gjort i dag. Og jeg følte meg ikke særlig bra, rett og slett. Det var en periode der jeg sleit med å komme opp av senga og møte opp til timene i det hele tatt. Så det å da se på de andre og sammenligne seg selv og bare kjenne at vet du hva, jeg mestrer ingenting, jeg kaster vekk hele året mitt, tør å trekke ned til at vet du hva, Jesus, du gir faktisk ikke opp, og det er jeg veldig takknemlig for. Han tåler at jeg er der jeg er nå, for det var noe jeg trengte. Og så ble det et utrolig bra springbrett for videre i mitt liv, og jeg hadde aldri byttet det mot noe. Er det noe merkbar forskjell fra sound og uttrykk fra det forrige albumet, Gå i tro? Ja og nei, det er veldig tydelig justified. Folk vil kjenne det igjen, men det er tydelig at det er et band som har utviklet seg. Det låter bedre. Man måtte gjøre mindre ting med arrangementene, og folk spiller bedre. Så det er gode gamle Justified, men next level. Er det en sang på plata som betyr ekstra mye for deg, og hvorfor? Det er litt vanskelig å velge én sang, fordi at jeg har mange favoritter på ulike måter. Men skal jeg velge den som betyr mest, så er det kanskje Dekken sin Gud. Fordi at den er så utrolig personlig, samtidig som den absolutt ikke handler om bare meg, men den kan appellere til egentlig hvem som helst. Han er så kraftfull og sår og trekker liksom fram hvor fantastisk det er at det finnes en Gud som har plass til meg og som har tid til meg. Og han vet om alt som jeg kanskje ikke deler med hvem som helst. Men så er det jo noe med det at det er faktisk min storebror som skriver
majoriteten av sangene. Og han skriver jo til alt og alle, men han bruker nok også mye av sine egne livserfaringer til å skrive historier. Og de har jo gjerne jeg også vært en del av. Ikke alle, men mange av de historiene. Så da blir det jo litt personlig. Så det er jo ikke noe tvil om at englevakt og akkurat som bestefar blir litt ekstra spesielle for meg. Når jeg kan sitte og mimre tilbake og kjenne på hvor mye de sangene betyr. Og jeg er nok en av de som synes at det lille klippet med Matteo på slutten som synger Kjære Gud, har det godt. Da kjenner jeg tårene, men det er fordi at jeg tenker tilbake og blir utrolig rørt. Så, det var mange. Men tingene mine egne. Ikke best klart, ikke sant. Har du en favorittlåt på den nye pladen? Ja. Det er veldig masse bra låter. Men jeg tror den som traff meg hardest var den låten som er titelkuttet, som heter Englevakt. Den er sterk.